Ja, president, den rapporten som nettopp har kommet, og som sier noe om det frafallet som er under utdanning. Statsråden sa at det er greit at noen slutter, men det kan jo ikke være greit at etter 2 år så hadde 40% av studentene i Bergen sluttet på dette to nye fireårige utdanninger. Og på landsbasis så hadde altså 22% sluttet etter 1 år, og 30% sluttet etter 2 år. Det er klart at hvis dette blir trenden fremover, så greier vi jo ikke å utdanne de lærere vi trenger. Altså. Hvis det går studenter halve utdanningsløpet og tar opp plasser for andre som burde ha gått der, og som faktisk hadde hatt som intensjon å bli lærer. Så vil statsråden vri noe av disse her gnistmidlene som investeres i søkefasen i dag over i den fasen hvor studentene faktisk er i utdanningen, for å på en måte motivere dem underveis, eller ta grep som gjør at vi får flere gjennom. For dette er alarmerende at så mange slutter. Statsråd Halvorsen. Ja, men jeg er helt enig, 30% er alt for mye. Det betyr at vi rekrutterer en del studenter som enten ikke er motivert, ikke vet hva de går til, eller ikke følges opp skikkelig under studiet. Og det er jo særlig det siste vi kan gjøre noe med, i forhold til å få lærerutdanningen til å fungere bedre. Og det er nettopp derfor vi har denne følgeforskningen som gjør at vi får den kunnskapen som det nå vises til underveis. Og vi skal selvfølgelig gå veldig nøye gjennom hva vi kan bidra med i forhold til institusjonene. Vi har jo hevet finansiering av lærerutdanningen kategori, sånn at vi har gitt et bedre økonomisk grunnlag for at dette skal være en praktisk og relevant utdanning, men vi må regne med en del frafall, og det mener jeg er riktig, men ikke i størrelsesorden 30%. Og så må vi få opp kvaliteten i utdanningen, sånn at vi er sikre på at flere fullfører. Men så mener jeg også at de tingene som tas i dette Dokument 8-forslaget er viktig for nettopp å motivere for senere, for det dreier seg om karriereveier. Nyreplikk, Aspakke. Ja, president, det har vært snakk om disse her karriereveiene og hvem som skal ansvare for på en måte å designe dem og lage dem. Og jeg blir litt sånn i stuss når jeg hører her at man mener at man ute i hver kommune skal lage hver sine karriereveier. Mener virkelig ikke statsråden at dette også handler om nasjonal politikk og få til noen sånne føringer som gjør at man skal kunne på en måte se det systemet? Altså blir du lærer så vet du at den karriereveien kan du på en måte regne med å kunne forfølge, enten du blir ansatt i Finnmark, eller i Oslo, eller rundt forbi, eller mener statsråden virkelig at dette er noe som staten skal abdisere helt ifra og ikke mene noe om? Statsråd Halvorsen. President, jeg tror jeg sa akkurat det motsatte. Nemlig at den kontakten og dialogen og det felles møteplassen og diskusjonen som vi har mellom partene i GNIST-samarbeidet, det er jo på sentralt nivå. Det er med arbeidstakerorganisasjonene, det er med arbeidsgiverorganisasjonene, altså KS, og utdanningsinstitusjonene og studentorganisasjonene. Det er jo det som har vært vårt fora for å diskutere dette. Fordi hvis vi kan klare å bli enige om noen gode sentrale råd som kan gjennomføres, så tror jeg det hadde vært veldig interessant. Men det hadde også vært interessant på veien dit, hvis kommuner tok ansvar, og fylker, tok ansvar for å prøve ut noen systemer, eller tenke på hvordan kan vi tiltrekke oss arbeidskraft som vi gjerne vil ha i skolen. Der ligger jo en masse muligheter. Så jeg mener faktisk at det finnes tilnærmingsmåter her fra begge kanter, og at det hadde vært veldig interessant hvis flere fylker og flere kommuner tenkte i retning av hva de selv ville legge vekt på, og retning av å få dette inn i lønnssystemet. Det står fullt fritt for.